Yes, hei alle sammen! Halla! Ny video i dag. Jeg beklager, jeg fikk litt meldinger på den som jeg lagde på fredag. Det ble litt for mye høy musikk. Jeg beklager. Åh! Gud i meg nå. Altså, det beklager jeg veldig. Skal bare hente opp telefonen min, sånn at jeg har full oversikt. Sånn. Ser det meg greit? Ser det meg greit? Ok. Sånn at jeg har full oversikt. Sånn, ok. Hei. Jeg synes det var veldig kult å se at det var en del bra likes på at jeg kom tilbake. Og det synes jeg er veldig kult. Tusen takk for det. Og at det har vært mange som har sett den. Jeg tror det har vært 100 stykker innom høyres i året. Altså, det er ikke sikkert for stort for mange, men for meg, liten YouTuber. Altså, jeg er liten og små. Og det er veldig gøy å se, så hvorfor ikke jeg ta en ny video? Litt sånn seriøs prat og snakke litt. Først og fremst, hvordan har du det? Har alle sammen det bra? Ok, det jeg tenkte å snakke i dag om tema er... Du så det. Selvbilde. Jeg er ikke den som... Som alle kjennes vet at jeg, jeg er ikke den som har så mye godt selvbilde av meg selv. Det begynner jo... Altså, jeg begynner jo å bli litt for litt mer selvtillit i meg selv. Og... Ja, altså, det begynner å bli bedre, men jeg kan bli bedre på det også. Og... Det jeg sliter litt med er jo også når jeg ser på kroppsmessig og kroppsbygging og sånne ting da. Og utseendet med ansiktet mitt er sånn, det kan ikke jeg klage på. Jeg smiler. Smiler er veldig fint. Og så, sånne ting. Men det er bare det at jeg er ikke så fornøyd med kroppen min da. Og det tror jeg er, altså, det er ikke bare jeg som sliter med det. Og, men liksom... Det er litt så vanskelig, altså jeg trener jo veldig bra, men jeg spiser veldig dårlig. Så ærlig kan jeg innrømme å si, det gjør at jeg får dårlig selvbilde av meg selv. Og det er ikke sånn, så jeg er ikke den som legger ut så mye, jeg viser ikke så mye av kroppen min på sosiale medier for eksempel. Kan jeg vise litt, altså armene mine og sånne ting, men... Altså, det er det eneste på en måte som at treningen ser bra. Altså, jeg har fått resultat fra trening. Og det, altså, jeg vet jo det da, hvis jeg stopper å spise drittmat, altså usunt mat, sånn som ja, pizza, pølser, godteri, skjærs, alt usunne, så vet jeg det kommer resultater, men det er den lille mentaliteten som gjør at jeg vil kose meg litt i helgene. Jeg vet ikke hvordan det er med dere. Men, ja, jeg må gjøre noe med det da, og det er ikke så lett. Jeg har prøvd, feilet, og det er ikke noe gøy. Så, det, som noen har sagt til meg før, hvis man gjør sånt, så er trening bortkastet. Så, det er ikke bra. Så jeg skal lage sånn, liten sånn, hva du kaller det? Han er helt test. Stille her. Nyttårsforsettelser. Så skal det være sånn at jeg skal klare å holde meg unna godteri i hvert fall minst 5 måneder. Eller usunt 5 måneder da. Så det skal vi prøve oss på nyåret. Jeg prøver å gå litt ned i vekt nå. Men det er veldig vanskelig egentlig. Det er ikke lett. Bare se om det ser bra ut. Lys og sånn. Forresten, ja, vi har tatt juletre. Ser du det? Fikk hjelp av mamma og pappa i dag, så det er hyggelig. Få litt julestemning, men tilbake til tema. Så tenkte jeg liksom vlogge det da, altså jeg prøvde jo sånn kostholdsplan etter sommer, det var veldig feil. Så det var ikke noe gøy. Men så sa jeg, jeg sliter jo veldig sånn, hvis noen sier til meg at jeg har lagt på meg litt, eller altså du ser litt sånn nubben ut, da får jeg litt sånn selvtilliten langt ned, egentlig. Det er jo ikke noe gøy å føle at noen sier sånt, og da føler jeg meg i hvert fall ikke noe bra med meg selv, eller selv. Og ja, og jeg må egentlig bare irrigonere sånne ting, tror jeg.
Men jeg ikke den som har så mye sånn, hvis det går noe dårlig dager med meg, eller ikke har det bra, så i stedet for at jeg forteller hva som problemet, så ja. Det forteller mye stort sett til mamma og pappa da. Hvis det noe dårlig med meg, eller hvis det har gått noe dårlig, så forteller jeg det til mamma eller pappa, eller for noen nærme i familien. Jeg skal bli litt flinkere på det, og ja. Så, være åpen når jeg var åpen med de kollegaene og sånn som jeg jobber med i hver dag. Og det sliter jeg litt igjen med, å være åpen med de. For det noen ganger så det som jeg sa i går, der på fredag. Noen dager så har jeg fine dager, og noen ganger så det litt dårlig. Så noen ganger så trenger jeg a cold day, eller en avbrekk, som jeg forteller. Jeg holder meg litt, fordi noen ganger kan det bli sinnssykt mye, og da trenger jeg en liten break. Da må jeg bare si det rett ut, liksom. Men eller hvis det noe gærent på jobb, må jeg si fra med en gang. Så det sånn jeg må bli voksen på, eller sånn ting, ja. Det var litt ikke med selvbildet å gjøre, men selvbildet mitt kommer til å bli bedre løp på året, det tror jeg på. Altså, jeg har fått mer selvtillit i utseendet, men nå det bare selvbildet rundt kroppen og sånne ting. Det ikke sånn at jeg skal bli svær, liksom. Det bare at jeg skal bli sånn, ja, fornøyd kroppsbygging og sånne ting. Jeg skal ikke bli sånn ordentlig svær, liksom. Det gidder jeg ikke. Jeg skal ikke være frekk, men det ser ikke bra ut i det hele tatt å være så svær og sånne ting. Men noen vil det, noen vil være sånn. Det deres valg, det deres mening. Men liksom, som sagt, det eneste jeg vil jo få vekk fett og sånne ting. Altså, ja, da får jeg i hvert fall bare se et bedre selvbilde av meg selv. Så det det. Tenkte ikke så prate så mye mer nå. Så det det. Bare. Ja. Sånn. Håper det har vært bra med lys. Og håper ikke musikken for høy. Kan hende ikke ha noe musikk. Jeg vet ikke hva jeg gjør med redigeringen. Jeg håper alle synes det gøy at jeg tilbake. Hvis du synes det, gjerne lik. Gjerne for alle spre at jeg tilbake. Folke 91 Vlogs i spek. Så dette blir veldig gøy. Kan hende jeg kommer med en ny vlog i morgen, eller i løpet av uka. Vi får se. Det veldig gøy å få gjøre et prat igjen da, til dere, og tørre å snakke litt mer. Og ja, så håper jeg lysen bra, at lyden har vært bra, og at dere synes det gøy at jeg snakker litt sånne ærlige samtaler, og litt personlig da. Det litt sånn personlig type kategori slash talk. Det kommer til å være litt en del av det. Jeg har gjort så før, men må passe på å ikke prate om det hver eneste gang. Så, ja. Men, jeg håper alle har det bra, og håper alle har det fint. Så snakkes vi på uka. Ok? Husk, gjerne subscribe, gjerne like, gjerne del, gjerne følg meg på sosiale medier. Ok? Så snakkes vi. Ok? Vi snakkes. Ha det bra. Without heart in your head, you're right, but in my head, you are the bad. I wanna show to the world that you're the bad one. You was being bad.